Hjertelig velkommen til kurs i Excel 2019 avansert formatering. Mitt navn er Espen Føgstad. I dette kurset kommer du til å lære å formatere data i Microsoft Excel. Du kommer til å lære hvordan du gjør regnearket ditt mer lesbart, mer forståelig og mer effektivt. God formatering handler ikke bare om å få regnearket til å se pent ut, det handler om å kommunisere effektivt. Jeg starter kurset med å vise hvordan du formaterer tekstverdier og numeriske verdier. Deretter lærer du å bruke forhåndsdefinerte formateringsregler og hvordan du kan lage dine egne. Videre lærer du å tilpasse rader, kolonner, celler, vise og skjule data, beskytte verdier og mye mer. Avslutningsvis lærer du å formatere tabeller, diagrammer og bilder. Og det er mye vi skal gjennom, og jeg gleder meg til å sette i gang. Er du klar? Hvis du er klar, så ses vi i neste video.